It is 80 years since Norway was at war and the Second World War ended. Today, it is perhaps more important than ever to know your history. Norwegian Spitfire Foundation is a non-profit foundation that restores and operates historic aircraft to preserve and convey important Norwegian war history. Så plutselig slår Fred på radioen og skriker «Blue 3, break!» Og jeg måtte bare slenge fly over på babord og trekke stikka. Så følte en Messerschmitt 109 rett forbi meg. We wish to convey the history of the severely undercommunicated effort of Norwegian airmen during the Second World War. To regain focus on this, we are restoring a Spitfire with Norwegian war history back to flying condition. PL-258 with 82 combat sorties in the Norwegian 331 Squadron. Det kom til det at jeg skjøt på flyet. Jeg skjøt ikke på flyveren. En slags unnskyldning, kanskje. A flying memorial which represents all the Norwegian airmen. Vi gjorde jobben vår, vi stod på natt og dag, og det gikk kulde og all slags vei. Og da ble det meldt 50 eller 70 pluss tyskere som kom mot oss. Da ble jeg livredd. Virkelig redd. Vi kjente dem jo, vi så dem jo her da. Flygerne som vi mistet, og som aldri fikk se et fritt Norge. Det var ikke noen som trakk seg der, nei. Det var feite. Vi var forsiktige med å drømme for mye om fred og fritid, for vi visste jo ikke, vi visste at en gang måtte det bli fred, men vi visste jo ikke at det ville inkludere oss.